Utenfor låven skinner julegrana som den pleier. Men plutselig, og på mystisk vis, er julestjerna borte. Og et mørke senker seg over nissene. Hva skjer nå? Hjelp, dette var litt ekkelt. Hei, Gabby, Gabby, Gabby! Med hele jula i plutselig fare, oppsøker engelen Gabriel nissene med en bønn om hjelp. Julestjerna er borte, og dere må lete etter den. Den som finner stjerna vil få sitt ønske oppfylt i kveldens grøtseremoni. Og så husk, for å finne julestjerna må du lete med hjertet. Før de legger ut på sin reise til julestjernen, skriver hver nisse ned sitt ønske til Gabriel. Og akkurat som Sonja i eventyret, skal nissene ha et gullhjerte rundt halsen mens de leter. Hvis vi finner julestjerna, så får vi oppfylt et ønske. Derfor så ønsker jeg meg at jeg finner julestjerna. Først så løper jeg opp på tørkeloftet, for jeg tenker at julestjerna er i høyden et eller annet sted. Og bak pepperkakeboksene. Fy faen. Det er den jævla psykokaninen til Davido. Å lete med hjertet betyr å følge hjertesida. Så jeg gikk til venstre. Når jeg hadde gått til venstre, så gikk jeg videre til venstre. Og jeg bare fortsatte til venstre. Jeg så ingenting til julestjerna i det hele tatt. Kanskje jeg skulle ha prøvd høyre. Jeg går og grubler på den der og leter med hjertet. Og så ser jeg da et hjerte på dassdøra. Der var det ikke noe julestjerne. Nei, når jeg først er inn på dassen, så må jeg på do. Jeg var jo på utkikk etter julestjerna, da. Og jeg lette under låven. Herregud. Hva faen, Svein? Oi, unnskyld meg. Unnskyld meg. Jeg bare ser etter den stjerna, vet du. Ja, den er ikke her. Jeg kom helt uforvarende inn under utedassen. Og der sitter Lone, min tidligere elev. Ok, jeg leter etterpå, ja. Og det er klart at dette er en meget uheldig lærerelevsituasjon. Så du skal få sitte i fred. Det er viktig for meg å understreke, særlig overfor Lones foresatte, at dette ikke var en situasjon som jeg oppsøkte. Og det har jeg vel sagt før, at noe av det verste en lærer kan se er en av sine egne elever som er i ferd med å dumpe. Hæ? Fy faen! Det er romfolk her! Mens nissene er på julestjernejakt, har det kommet en fattig gammel kone til gården for å selge julenek. Når jeg kommer ut ved tunet, og står en gammel dame og selger julenek plutselig. Vær så snill, kjøp et julenek av en fattig gammel kone. Jeg gidder i hvert fall ikke. Så bare tenker jeg, hallo, jeg gidder i hvert fall ikke å kjøpe julenek av deg. Det er helt uaktuelt. Men så kommer jeg på, i reisen til julestjernen, så betaler Sonja for et julenek med gullhjertet sitt til en gammel dame som viser henne veien til julestjernen. Dette er det kjæreste jeg eier. Du får ta det som betaling. Yes! Ja! Ja da! Jeg fant julestjerna! Jeg fant julestjerna! Yes! Yes! Endelig fikk jeg litt payoff for å ha sett denne filmen 1000 ganger. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!